Vår æresgjest i denne sesjonen nylig tilsatt som viseambassadør ved Israels ambassade i Oslo. Han Deputy Chief of Mission. La oss ønske Dan Poraz riktig velkommen. Ministers, members of Storting, ambassadors, distinguished guests, ladies and gentlemen, dear friends. Ministre, medlemmer av Stortinget, ambassadører, ærede gjester, damer og herrer, kjære venner. I'm honored to be here today, surrounded by good friends of Israel. Jeg særdeles beæret å være her i dag, omringet med gode venner til Israel. Tusen takk for denne hyggelige invitasjonen. I must admit that the first thing I did when receiving this invitation was to Google Oslo Symposium. Jeg må innrømme at når jeg først mottok denne invitasjonen, så var det første jeg gjorde var å google Oslo Symposium for å vite hva det var. And this is what Google came up with. Og det Google svarer med følgende. Oslo Symposium is a conference that focuses on social values in Norway and internationally. Oslo Symposium en konferanse som fokuserer på sosiale verdier både i Norge og internasjonalt. Social values are the milestone of our societies. For sosiale verdier selve milepælene i våre samfunn. They are the root principle of the Norwegian society. Dette de grunnleggende prinsippene for det norske samfunn. And they are the foundation on which the Jewish democratic state of Israel is based upon. Og de selve fundamentet på den jødisk-demokratiske og den kristne stat bygget på. In Pirkei Avot, the ancient Jewish ethics of the fathers, it is said that there are three things the world is based upon. I et jødisk dikt som heter Pirkei Avot, så sier altså fedrene om følgende ting. Tre ting om dette her. The first is the Torah, At det tre ting det bygger på. Det første Toran, which is the foundational narrative and the primary root of the Jewish people. Dette den grunnleggende historien og selve om røtten, hovedrøttene til det jødiske folk. The second is the divine service. Det andre den guddommelige tjeneste. And the last, the thing the world lies upon, Og det som verden bygger på, acts of human kindness. handlinger av medmenneskelighet. Without those three elements, the world would cease to exist. Uten disse tre elementene ville verden slutte å eksistere. Without acts of human kindness, there can be no life. For uten medmenneskelighet så kan det ikke være noe livsgrunnlag. Israel was established as a Jewish democratic state Israel ble etablert som en jødisk og en demokratisk stat, with two sets of values, bygget på to sett verdier. the Jewish and the democratic one. Det jødiske og det demokratiske. They are both combined together to one whole entity. Begge disse to sammensatt til en enhet. Jews had wished to return to their own homeland for some 2,000 years. Det jødiske folk hadde ønsket å komme tilbake til sitt eget hjemland i over 2000 år. Ever since they were exiled from their homeland by the Roman Empire at the year 70 AD. Helt siden de ble kastet ut av det romerske herredømmet i år 70 etter Kristus. In the late 19th century, when Theodor Herzl envisioned a model society, I det 19. århundre, da Theodor Herzl lagde en visjon, eller visjonerte rundt dette her samfunnet, modellsamfunnet. these 2,000-year-old wishes were slowly, and certainly not safely, formed into a reality. Så ble disse her drømmene, 2000 år gamle drømmene, sakte, langt fra sikkert, men sakte formet inn til virkelighet. The state of Israel was the fulfillment and the realization of 2,000 years of yearning,
longing, and anticipating. Så formingen av staten Israel var altså 2000 år med lengsel, og ønske og forventning om dette. The era of relying on the mercy of others was coming to an end. Og denne perioden som man ventet på grunn av andres barmhjertighet og vise barmhjertighet i denne perioden, kom imot en slutt. When time had come, it was quite clear that the Jewish state, according to the vision of Herzl, Og når tiden kom, så var det helt tydelig i henhold til den jødiske stat shall be based upon social values of justice and equality. at denne staten skulle bygge på rettferdighet og likhet. I wish to read just a little bit from the Declaration of Independence, Jeg skal lese litt grann ifra denne frihetserklæringen. proclaimed on the 14th of May 1948, Den som ble proklamert den 14. mai 1948. 52 years after Herzl's visionary book Der Judenstaat Og was det var published. 52 år etter Herzl sin bok som heter Der Judenstaat ble publisert. The state of Israel will be based upon freedom, justice, and peace, Staten Israel skal baseres på frihet, rettferdighet og fred. as envisioned by the prophets of Israel. Slik profetene i Israel så det for seg. It will ensure complete equality of social and political rights to all its inhabitants, Det vil forsikre en fullstendig likhet i forhold til sosiale og politiske rettigheter til alle som bor der, irrespective of religion, race, or sex. uavhengig av religion, rase eller kjønn. It will guarantee freedom of religion, conscience, language, education, and culture. Det vil garantere frihet i forhold til religion, frihet til å tenke, språk, utdanning og kultur. It will safeguard the holy places of all religions. Og det vil være et sikkert sted for de hellige stedene for alle religioner. And it will be faithful to the principles of the Charter of the United Nations. Og de ønsker å være trofast i forhold til prinsippene som er tilrettelagt av FN. Israel, along with Norway, Og Israel sammen med Norge. and all other countries who share the same values, Og alle andre land som deler nøyaktig de samme verdiene. should stand side by side Vi burde stå da side ved side. and face together the tremendous challenges of our time. Og sammen stå ansikt til ansikt med de store utfordringene som vi møter i samfunnet vårt. Today, more than ever, I dag, mer enn noensinne, it is becoming clear that the world is facing a collision of values. så blir det mer og mer åpenbart at vår verden står overfor en kollisjon av ulike sett verdier. It is a struggle between the ones speaking the truth to the ones bending it. Det er en kamp mellom de som taler sannheten, og de som tilpasser eller bøyer sannheten. Between the ones who cherish democratic values, Mellom de som setter pris på demokratiske verdier, such as freedom of speech and human rights, som ytringsfrihet og menneskerettigheter, to the ones who want to extend democracy til de som ønsker å kvitte seg med demokrati. and to mute all that is different from them. Og for å gjøre stille, eller forårsake stillhet hos alle som mener noe annerledes. And although many try to portray this collision as between West and East, or between one religion to another, Og selv om mange prøver også å putte denne konflikten som en relasjon mellom øst og vest, eller en religion mot en annen, that is not the case. så det langt ifra det som tilfellet. This is a battle between moderates and extremists. Dette her en kamp mellom de som mer moderate og de som ekstreme. Between societies who cherish life, Mellom samfunn som fremelsker livet, to people who consecrate death. og til mennesker som omfavner døden, eller som helliggjør døden. Between the ones seeking for peace, development, freedom, and education, Mellom de som søker fred, utvikling og frihet og utdannelse, to ones who seek to terrorize, to lop off hope, and to dictate fear. til de som søker å terrorisere, til å avskjære håpets mulighet og diktatere frykt som en regel. And we all know what side we're on. Vi skjønner vel alle hvilken side vi på. We cannot afford to lose this battle. Vi har ikke råd til å tape dette slaget. We can't and we won't. Vi kan ikke gjøre det, og vi vil heller ikke gjøre det.
Before I began my mission here in Norway, there were two main things I was constantly intimidated by people who I was speaking with about Norway. Før jeg begynte mitt oppdrag her i Norge, så var det to ting som jeg konstant følte meg litt sånn her undertrykt for, eller ble litt sånn beskjeden i forhold til, når det gjaldt mennesker som var her i Norge. A was be prepared for some nasty weather. Det ene som jeg tenkte, vær forberedt på skikkelig uvær. And B was get ready for some very unfriendly and highly critical Norwegians, of course, regarding Israel. Og det andre, forbered deg på å møte mennesker som særdeles uvennlige og ekstreme, kritiske nordmenn i forhold til det som har med Israel å gjøre. Vær forberedt på dette. Well, I arrived to Norway on January, and I have to say that the weather is not as bad as I was intimidated to think so. Jeg kom til Norge i januar, og været var på langt nær så ille som jeg hadde forutsett. As for the second thing, yes, there are a lot of harsh critics of Israel. Når det gjelder den andre delen, så ja, det mange sterke kritikere mot Israel. Sometimes to the extent of one-sided biased approach is so ridiculously unbalanced. Noen ganger så denne her uttalelsen og den ensidigheten, den altså så totalt, altså den helt fullstendig ensidig, helt i grøfta. Then one cannot consider it to be more than a ruthless anti-Israeli agenda. At den så langt ute at man må bare se på den som en ondskapsfull anti-israelsk agenda. On the other hand, I have to say that I found many friends of Israel. Når det sagt, så har jeg på den andre siden oppdaget å finne mange venner av Israel. Many people who manage to see beyond the distorting haze. Mange mennesker som i stand til å se forbi dette her distraherende skyen som hindrer oss fra å se sannhet hele tiden. People who truly understand what Israel is about and what values it represents. Mennesker som virkelig forstår hva Israel handler om og hvilke verdier som den hegner om. After getting to know some of these good friends, and then when asked by a journalist what my goal in Norway would be, etter å ha blitt kjent med noen av disse vennene her, og blitt spurt av en journalist om hva vil mitt mål være med å være her i Norge, I answered that my goal was to double or even triple the number of friends Israel has in Norway. så sa jeg, målet mitt må være å doble og kanskje tredoble antall venner av Israel i Norge. I believe this is possible. Jeg tror det mulig. Being here today fills me with hope and optimism For det å være her i dag, det fyller meg både med håp og med optimisme. about the Israeli-Norwegian friendship and our shared values. Når det gjelder vennskapet mellom Israel og Norge og våre delte verdier. On behalf of the State of Israel, Så på vegne av staten Israel, represented by our embassy in Oslo, som representert ved ambassaden her i Oslo, I would like to thank you. så vil jeg takke dere alle. Tusen takk, venner. Thank you very much.